blir så bra. Ja. Velkommen til Drammen. Takk. Union scene. Her har vi da liksom en liten intim scene. Her foregår det jam og litt dikt og litt sånn greier. Okay. Kom igjen, så skal vi da finne storscenen. Oi, oi. Faen, det har skjedd så innmari mye bra i det siste, ass. Sinnssykt. Bjørn Eidsvåg, Harald Lilleheie, ikke sant? Han jo fra Drammen. Ja, ja, ja. Ja, det bra. Ja. Håvard heter det. Og Pernille Gunnarsen, hun som gift med han bergenseren. Ja, det Ringve. Sørensen. Ja, nå ja. Ikke sant? Her ja! Forrige uke. Vigvam. Faen. Vigvam, ikke sant? Det var bare, alt ble mørkt. Gutta sto med ryggen til. Og så bare kom lyset på. Wow! Åge bare tar helt av. Fy faen, det var ståpels, ass. Det var dritkult.